Farmingen sier, da skal jeg vekk til dere i dag. Jo, det er mitt for det. Men da er det den som er på å synge best her, mamma. Ok? Vi tar fra Bjørn igjen, og den som er på å synge mest av dere her. Foran, er klar? Og blir jeg veldig det som er, så har jeg alltid kapt til Gjønne.